I morges klokka fem har Hitler sendt ut en dagsbefaling til den tyske forsvarsmakt, der han erklærer at Tyskland ser seg nødt til å bruke makt mot Polen. Reuter melder at ifølge opplysninger fra Polen er mange, deriblant sivile, drept ved det tyske bombardement av polske byer. Jeg gjentar at Hitler i morges klokka fem har sendt ut en dagsbefaling til den tyske forsvarsmakt, der han erklærer at Tyskland ser seg nødt til å bruke makt mot Polen. Vi sender ut nyheter igjen om en halv time, klokka 8.30. Er det sant at Hitler er imot jøder? Hitler er en hard mann. Ingen røyk uten ild, vet du. Jeg vil ikke på tuberkulosehjem, Johan. Vær så snill og la meg få slippe. Ikke tenk på det, mamma. Det er lange ventelister på slik hjem. Nesten ingen får plass. Doktoren skulle sende en tuberkulosesøster hit så snart de hadde en ledig. Hun vil lære deg alt du trenger å vite. Disse må du bruke hver gang du skal tømme spytteflaskene. Spytteflaskene må byttes og kokes hver dag. Forresten, en ting til. Er du kjæreste? Ja. Hva han heter? Jan. Jan på Bjørnstad? Ja. Det er en kjekk gutt. Så du har besøkt med meg i festen? Ja. Jeg kom for å fortelle deg at vi ikke er snitter. Se. Var ikke vi enige at det skulle treffe seg når alt var over? Men, er du ikke glad i ham? Kan vi jo møtes og snakke sammen og... Det er for risikabelt. Tenk om noen tror vi er sammen, på den måten. Far kan risikere å hverken få solgt poteter eller tømmer. Folk vil ikke ha noe å gjøre med gårder der smitte. Hva er det som foregår der nede? Tyskland har angrepet Polen. De sitter i stua og hører på radio. Har de virkelig gjort det? Mamma, du har fortalt at farmor var jøde. Det betyr at pappa også er jøde, ikke sant? Polen er langt unna Kristin. Du behøver ikke være redd for det. Det er i hvert fall godt å tenke på at mamma slipper å oppleve en krig til. Tror du virkelig krigen kommer hit? Jeg synes vi skal forberede oss på det. Tror du pappa vil la meg slåss? Vil du hjelpe meg å overtale ham for å la meg dra? Du er ikke gammel nok. Vi trenger deg her. Du lovte mamma at du skulle gjøre henne stolt. Ja, nettopp. Vil du hjelpe meg?